Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dagens video, som kommer til å bli filmet over flere dager, så skal jeg og Guro konkurrere litt. Dette er et forslag vi har fått flere ganger når vi har spurt etter videoforslag. Og vi tenkte, ja, men da kan vi godt gjøre det. Så første konkurransen er å skrelle poteter, fordi vi trenger skrelte poteter. Vi skal skrelle 5 poteter hver, da om å gjøre blir først ferdig. Potetene skal vi bruke litt til lunsj i dag, og så skal jeg bruke noen til middag i morgen. Så dette var en gyllen mulighet til å se hvem som skreller poteter fortest. Guro har skrelleren som hun har gitt meg, for hun mente den var bedre. Jeg bruker skrelleren som jeg har vært fornøyd med hele tiden. Selvfølgelig så kan det hende ha noe med saken å gjøre. Det er egentlig bare å sette i gang da. Så 1, 2, 3. Men så må man også være litt nøye. Det kan ikke liksom være sånn der masse flekk med skall og sånn. Det må jo være skrelt. Eller? Ja. Det må jo være sånn som jeg, at... Jeg merker jeg litt nervøs for fingrene mine. At du ville brukt dem selv, liksom? Ja. Nei, hva gjør du? Potetene mine stikker av. De har ikke lyst til å være med på leken, de. Jeg føler at Guro ligger foran. Jeg er nesten som sliten i hånda. Nei, hva er dette her for noe? Guro ligger foran. Nå fikk jeg poteskall på gulvet, men det får vi ta opp etterpå. Jeg tror jeg vet hva Guro prater ikke. Hun får bare konsentrert seg om skrellinga. Det er det som er problemet her. Men du prater jo nok for oss begge to. Jo, men jeg prater jo fordi du ikke prater. Ja, sånn. Da kan jeg prate på de to siste da, mener du? Ja, det kan du nå. Jeg synes potetskrelling er noe av det kjedeligste jeg vet, men det går også ganske kjapt når man først kommer inn i det. Det ser også ut som potetene er litt grønne, men det tror jeg rett og slett bare er på grunn av lyset i stua her, for at den, når jeg ser nærme på den, så ser den ikke grønn ut. Har du tatt meg igjen, Pia? Ja, jeg sa jo at pratingen sinket meg. Det er jo ikke min feil, det. Den var close. Men det er ett poeng til Guro. Gratulerer, Guro. Du er fra nå av alltid den som skal skrelle poteter, for du gjør det kjappest. Så jeg vet ikke om det var å være vinner, for å være helt ærlig. Jeg tror jeg vant allikevel, ja. Yes. Nå må vi rydde opp her. Men dette var jo egentlig litt gøy. Ja, men da er det 1-0 til Pia så langt da. Nei. Nei, til meg. Jeg. Nei. Så jeg kan gå og ta poenget, jeg, men vi har videobevis på at du vant. Jeg vet ikke om vi kommer unna med det. Nei. Men da hopper vi til en ny dag og ny konkurranse. Vi er klare med konkurranse nummer 2, og vi tar det tilbake til barndommen. Det var vel de siste årene på ungdomsskolen, nei, på barneskolen, som dette var litt sånn store greia. Sikkert litt på ungdomsskolen også. Men det var å spå hverandre med en spå man hadde brettet av papir. For det var jo bare sånn, du er kul og sånn. Det var jo ikke noe sånn, du vil få... Det var ikke hele greia at du skulle spå noen, da. Jo, det heter jo spå, men det som sto under var jo sånn, du er pen, du er kul. Noen lagde sånn, mens andre var sånn, du vil drømme masse vakre drømmer og sånn. Altså, det blir jo altså, litt sånn komplisert. Jeg tror vi kan gjøre det sånn at vi kan skrive hva vi vil inni da, men vi skal fylle ut hele greia før vi kan si at vi er ferdige. Så det er jo da om å gjøre å bli ferdig først, som med potetene. Vi har hvert vårt ark. Vi har 4 forskjellige farger på tusjer. Og vi har en pen. Klar, ferdig, gå! Jeg kommer jo ikke til å klare det her heller, Pia. Nå mener vi ikke det her heller. Du vant potetene da, så jeg vet ikke helt om hvem vi skal si hvem som ikke klarte potetene. Vi må jo prøve å være litt nøye da, for det må jo se noenlunde fint ut, mener jeg. Ja. Ja, du ligger jo litt foran meg, kan man si. Ja, det er på tide at jeg får et poeng her også. Vi må da først få et kryss på arket, og så skal vi begynne å brette inn disse flappene. Hjørnene heter det kanskje, flappen. Kan prate, vet du.
Men igjen så er det jeg som preker da, så Guru kan bare konsentrere seg om hva hun driver med. Ja, men jeg ligger så langt etter, så det går fint. Vi snur rundt, og så skal man prøtte inn hjørnet en gang til. Når jeg tenker etter, det her er jo mange år siden jeg har gjort det. Jeg vet hva, jeg tror faktisk jeg gjorde det mens, jeg tror vi lagde det mens jeg var i praksis på lærerskolen. Ja, men når jeg tenker etter, skulle det være mer enn fire farger, eller skal det en hel farge på hver firkant? Vi tar en hel farge på hver firkant. Ja, du bør ikke farge litt sånn, så hele. Neida. Det må bare være så du ser fargen. Oi, jeg tegnet på bordet ditt. Ja, det skal du ikke gjøre. Er det lov? 1, 2... What? Jeg har to igjen! Jeg kommer ikke på noe mer heller! Tusen gikk bort det. Nå kommer det veldig an på hva vi har skrevet under, sånn inni og sånn. Ja, hvis du har skrevet ett ord nå, så... Nei, det har jeg ikke. Da, jeg har en igjen. For vi skal spå hverandre en gang nå, jeg må bare komme på en ting til. Ikke kan jeg skrive heller, men det er greit. Men igjen da, at jeg ligger først, og så klarer jeg ikke å vinne. Hva er dette for noe for da? Skal jeg spå deg først, da? Ja, vi får gjøre det siden du vant, da. Jeg velger selvfølgelig grønn. Ja, og da er det G-R-Ø-N-N. Mhm, og så velger jeg 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og så skal man velge... Det er en gang til sånn, ikke sant? Og så er det at du skal se på neste. Ja, jeg tror det. Ja, da velger jeg 4. 1, 2, 3, 4. Og så velger jeg 7. 7. Og under 7 så står det... Jeg digger deg. Tusen takk. Da er det min tur til å spå Guro. Maroon? Hva heter det? Rød, Guro. Det er rød. Det er rød, da. Ja. R-Ø-D. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3. 1, 2, 3. 6. Jeg merker også det at jeg har større hender enn jeg hadde forrige gang jeg hadde spått folk. Ja, han skrei litt sånn oppover. Skylder deg en iskaffe. Yay! Du har vittner. Skal vi lese hva vi har skrevet inni? Ja, for jeg har ikke lest. Jeg har jo ikke skrevet sånne. Nei, altså, jeg har ikke bare skrevet. Skal jeg begynne på en, da? Ja. På nummer en så har jeg skrevet «Ønsker deg all lykke i verden». Så altså, for du har jo skrevet «Stile», da. Så har jeg skrevet «Du er en flott mor». Aha. «Guro er supersnill». Så omtenksom. «Skylder deg en is». «Skylder deg en iskaffe». «Verdens fineste søster». «Du er den beste». Ja. Jeg har skrevet «Du er kul». «Smask». Det er ett ord! Ja, men det var jo bare en da. Eller også har jeg skrevet «Pena». Med utropstegn. «Gode drømmer». Altså at du skal ha gode drømmer. «I love you». «Ha en fin dag». «Digger deg». Og alle gode ting. Men dette var gøy, selv om jeg ikke vant. Min er veldig retta mot deg, da, så hvis noen andre får Guro eller en flott mamma eller noe sånt. Det var ikke det du hadde skrevet. Nei. Du hadde skrevet at du er en god mor. Ja, men Guro er supersnill. Ja. Kan noen få på spådommen sin. Men vi har en konkurranse igjen. Det er jo ikke noen sjanse for at Pia går av med seieren. Men vi skal se hva utfallet blir av den siste konkurransen også. Vi er klare til siste konkurransen, og det er å pakke inn noe fortest mulig. Vi vet alle hvem som kommer til å vinne dette greiene uansett. Det er Guro. Vi har hver vår ting som er en bursdaggave som skal gis bort nå i nærmeste fremtid for første halvåret i vår vennekrets og familie er ganske bursdag-heavy. Og det er derfor også de kommer til å tilgi at det er pakket inn i julepapir, for jeg føler at vi er såpass nærme at det er lov til å bruke opp julepapir-restene. Vi har tre teipbiter hver på bordet her. For jeg hadde bare én teipdispenser. Det hadde ikke blitt rettferdig konkurranse hvis vi måtte vente på den andre. Så... Da gjør vi oss klare, og så skal jeg holde kjeft mens jeg gjør dette, for jeg prater alltid, og det er det som synker meg, har jeg bestemt. Ok. Så klar, ferdig, gå! Og så må vi jo prøve å gjøre det fint, for vi skal jo gi det bort, men nå skal jeg holde kjeft, ja. Jeg har jo mistet evnen til å pakke inn, så jeg føler jo liksom at dette kommer til å... Det går veldig fint til deg. Teip! Ja! Jeg bare, jeg
vant endelig nå. Jeg vant den. Jeg synes jo ikke dette ble så gærent. Nei, det ble veldig fint. Det er godkjent det her. Ja da. Jeg fikk et poeng, men det ble jo fortsatt 2-1 da. Yay. Hvor er diplomet? Ja, nei, det hadde vi ikke, men du får lov til å leve med viten om at i første Guro vs. Pia-video så var det Guro som vant. Yes. Kom gjerne med forslag til oss i kommentarene under andre ting vi kan konkurrere med, så kan vi kanskje ha en serie av dette her til slutt, der vi kan konkurrere flere ganger. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!